Om 2 år så skal vi ha landsleir i Bodø her. Det skal bli bra. Landsleir i midnattssola? Ja. For første gang på flere år. 50 år. 50 år? Ja. Og når det er her, så kan de forvente å kanskje slite litt med å søve. Fordi at om natta så blir det nemlig midnattssol, så det blir aldri mørkt her om sommeren. Som er ganske irriterende. Det er helt greit. Du mister litt kontroll over tida, men man blir vant til det, og det er ganske kult. Plutselig sitter du der klokka 10 og tror at barnetv starter snart og bare... Nei, men jeg burde være trøtt nå. Hva skjer? På denne landsleira så kan man døgn. Så de som ikke liker å søve har jo det perfekt med å komme hit. Og de som liker å sove, de kan søve og bli brun. Og så kan de forvente seg utrolig fine haikeruter. Ja. Lange og gode. Alle typer. Med fantastisk utsikt uansett hvilken det går.